Lookalike Lavec etter Reveny og Jodful Lavec, er det det? Ja, hva kan du si om hesten? Nei, hun er veldig grei. Ja. Bli konstant. Mm. Og egentlig bare herlig. Ja, på å trene bra i vinter med? Ja, hun har vært trenet mye med trykkvogn og en del rangering. Ja. Hun har vært veldig, veldig flink. Flink til å langkjøre, så blir det mjuk og fin da. Ja, ja. Veldig flink. Når du kjørte nå ute her, det så jo veldig bra på oss som stod så på da. Hva følte du selv? Nei, hun blir jo litt daft med haren å gjøre, men når du tar det ut så blir det veldig fin. Ja, når du kjørte, fikk beskjed om å kjøre 2 minutter, det gjorde dere tre. Ja. Men det gikk jo fortere rundt svingen her etterpå da, hørte jeg. Slappte litt da. Ja, ja, men det er fart i hesten, og blåser ikke noe, så det var jo bare en kosetur for dem da. Bare fint det. Ja. Ja, det var flott hest, så du får lykke til videre med. Tusen takk. Andrea Fletcher, du har med deg Mr. Flintstone. Jeg husker Mr. Flintstone her i fjor høst. Da har han også tøff i trynet. Ja, da var han tøff. Ja, nå har han roet seg fint da. Ja, han har blitt veldig snill. Ja, og dere har fått trene bra i vinter også. Ja, han har trent godt. Ja, så det har vært grei hele vinteren, kjøre med. Ja, helt uproblematisk. Ja. Veldig grei. Og nå ser han jo veldig rolig og fin ut da. Ja, da, han er det. Ja. Har du vært på banen her med den før, eller noe særlig? Jeg har vært kjørt fort en gang. Ja. Alene bare med den, en til da. Nå fikk du beskjed om å kjøre 2 minutter, og det gjorde dere. Det gikk jo veldig fint og rolig, og han oppførte seg som han skulle, gjorde han ikke det? Jo, han gjorde det. Han var litt vanskelig. Men ellers var han grei. Ja. Når du slappte rundt svingen etter målpassingen, så gikk det nok så fort. Da gikk det ganske fort. Ja, så det er fart i nå da, skjønner jeg. Det har blitt det, ja. Ja, ja, flott hest. Du får lykke til videre med den. Takk. Blevspirke, ja, det var jo en kjempefin hest da. Hva kan du si om den? Igjen, hva skal jeg si, det er, jeg bare kjører den litt da, men den er veldig fin å kjøre i hvert fall. Ja, ja. Sterk og fin. Ja, man har trenet på å trene bra med den i vinter. Ja, ja. Så, men han mangler litt å skjønne hva han skal gjøre da, ja, ja. Ta litt. Han lå på og travet, men han bare jogget da, for å si det ja, sånn. Ja, han bare jogger. Ja, ja, men han skjønner, den dagen han skjønner at han skal ta i, så går det unna, tror jeg. Ja, ja han har fått strekt litt på seg hjemme, men det var litt bløtt bane, så... Ja. Ja da, dere fikk beskjed om å kjøre pent, og det gjorde dere, så... Ja da, ja. Nei, det var han gjør det veldig fint. Ja, ikke noe problemer med reisemenn eller noen ting? Nei, han har vært veldig grei. Ja, han brummet litt her i sted, men det var... Ja, han var på for å vise seg litt, men... Ja, litt skutt, vet du. Ja. Det var fin hest, for lykke til videre, men... Takk for det. Da har vi kommet til Løvemai, og det er en eiest av Geir Jørgensen, Anette Lilleås. Anette, hva kan du si om hesten? Du sto og så på nå, var det så fin ut? Jeg synes den ble kjempefin, jeg synes den var kjempeflink, ja. Ja. Så den har kommet langt. Ja, mm-hmm. Så det er ikke mange etter Arne Paragon, da, så det blir spennende for deg, da. Dette blir kjempespennende. Hva kan du si, Geir, med Løvemai? Ja, nei, stille grei hest å ha med å gjøre. Har du trent bra i vinter? Ja, men ikke mye. Nei. Jeg har ikke vært helt nøyaktig på den trappa. Nei, men du har fått lagt en del arbeid på. Men jeg har fått lagt en del arbeid. Jeg har vektlagt en del skriting i vinter. Ja. Og kommer til å gjøre det fremover. Jeg ser et mønstringsløp nå i mai. Ja. Og så slipper juni. Så. Og hørte jeg Marlene sa hun slår på 2.10 her, og jeg var 15 meter bak, så... Så... Nei, dere fikk beskjed om å kjøre fint, og dere gjorde det, ja, og hesten er volta så fint, og det var ikke noe problem. Ja, nei, jeg tok motsatt volte, for vi kunne ha rullet om det var noen som kunne det, så... Nei, altså, hesten fungerer fint, ja. Gjør det. Planene fremover nå, der var det å kjøre mønstringsløp 50, og så var det å slippe havn, var ikke det? Jo. Ja, og det er fornuftig, det er å få trene litt, og så få en fin, fint litt på havn, så godt beite. Ja. Nei, det var flott hest, dere får lykke til videre. Tusen takk skal du ha. Brenner Bankere, han så kjempefin ut da. Ja, han er veldig fin. Ja, er grei å drive med også. Ja, absolutt. Hatt den lenge på stallen? Den kjøpte vi på, eller kjøpte den inn for en eier på auksjonen i høst. Ja. For den har jeg tenkt å gjøre det selv. Du har fått trenet bra i vinter, men den har fått gått fint fremover. Den har gått kontinuerlig siden 1. oktober. Ja. Nå kjørte dere jevnt og fint, og fikk beskjed om å kjøre pent, og det gjorde dere, men det var nesten vanskelig å kjøre på småt, men var det ikke det? Jo, jeg satt og holdt igjen litt og ventet på de andre, men de kom av, så da... Denne her kjører tidlig i mønstringsløpene? Det er planen, ja. Den har meldt til primersjansen nå, denne. Ja, ja. Men da kan kjøre mønstringsløp for det, for å få litt rutine. De kommer til å gjøre det. Ja. Nei, det var kjempeflott, så da får du ikke til videre med. Jo, takk for det. Kristiansen, ja, du har med deg...
Finland ikke, ikke det? Oh. Ja, etter Modin og landingsliv, så der har litt å forplikte seg litt, Rane, da. Ja, hun du har litt å slekte på, hun. Du har fått mange som har lurt på å få kjøpt deg, tenker jeg. Ja, senest to I dag, så det hele tiden. Men du selger ikke? Nei, alt vel til salt, men nei, jeg har forløpig ikke gjort det, for familien har blitt for glad, ja. Ja, det fin hest, ikke det? Jo da, jo da. Du har fått trenet bra I vinter, da. Ja, hun har fått veldig med trening, så... Ja. Det bare kanskje litt preg av det første gang hun går egentlig hurtig, så I dag. Ja, ja. Ja, men det hadde ikke gjort det vondt da, det var ikke, nei, ble ikke nei, mye sliten. Nei, som Gunnar sa, ble finere og finere for hver ja, runde. Ja. Hadde du kjørt en 3-4 runder til, så hadde jeg jo gått prøveløpskrav. Du hadde skodd om litt I dag, så det var ikke ja, det så? Ja, jeg hadde skodd om et tvert år, for det begynte å gå litt I strikkene, og så dro jeg sammen. Så nå frydde seg så fint som bare det. Ja, ja. Det var det hun ble tryggere og tryggere for hver runde, følte jeg. Ja, ikke Følte at det var litt annerledes, kanskje? Ja, for jeg så jo på, plutselig var jeg nede på 55, og så Oi. Var vi jo på 2.15, og vi lå jo på rundt 2.10 når vi kjørte på det der. Ja, 55 var noe så tungt ute her, da. Ja, det var det, så, men det var jo ikke noe tvil om at farta er der. Nei, så der kan du kjøre mønstringsløp når du vil, når det blir mai. Ja, nå, om fredagen, så sa jeg frem med mønstringsløpspengene. Ja, ja, du kan kjøre for det. Ja, da, jeg kan kjøre for det. Du kan være med for rutinen sin selv, da. Ja, ja. Ja, da, så må du holde statistikken oppe, vet du, på så har vært igjennom det. Ja da, det går det. Men nå har vi jo ikke, vi må ikke rekke noe, så da Nei, ja, da kan vi kjøre, kan kjøre enda mer styrke på. Ja da, ja, det sant, det sant. Ja, det var flott, flott hest. Vi blir spent da, for den det her utover. Da kommer kusken, da. Spent han også ser ut. Ja, der kommer han. Anne-Grethe Rasmussen, du har med deg en flott hest der med stjerne her, og hva heter den for noe? Han heter Cash. Cash, ja. Ja. Jeg håper det blir mye cash på den her, antagelig. Ja, det jo det vi håper på, alle sammen. Jeg synes den var kjempefin ute I banen her, hvertfall. Ja, det tredje gangen han på banen, så det virkelig fremgang på han. Ja, og han har jo fått trenet bra med den I vinter, og... Ja, jeg fikk han I begynnelsen av februar, så vi har kjørt mye siden vi fikk han, og... Ja. Bare hatt to rolige turer på banen tidligere, og... Han virker jo veldig fornuftig og fin, da. Ja, da, han veldig grei. Det blir spennende som ser hva det kan bli. Ja, det skulle ikke være... Jeg så du slapp deg rundt svingen etter at du hadde kjørt 2000 meter. Da. De traver skikkelig fint, da. Ja, han gjør det. Han traver veldig naturtraver og traver veldig lett, så det... Ja, det var flott hest. Du får lykke til videre, men. Tusen takk. 3 varmblås og 4 kaldblås. Ja, og dette ble jo en veldig fin trening, for den var jo veldig jevne. Både varmblåsen og kaldblåsen, så de kjørte jo sammen ordentlig, og det var jo litt moro da, alle sammen hadde lisens som var med og kjørte, så det, voltinga også ble jo veldig bra, så, og det fikk jo hestene ha igjen for det, og de får trent ordentlig sånn som det skal være når de skal til å volte, det for lenge de skal gå mønstersløp, og da jo litt trening for det også, så det var bra. Og fine hester, ikke en som traver noe dårlig, det jo det jeg mest imponert over, brukt på samlingene vi kommer nå med hvordan at de naturligvis som jo vant med mye dårlig trap I sakalvishestene, så det vil hjelpe å trene litt jevnt, så blir det nok mye finere trap I dem, så det var bra. Det var, og du får bare ønske om lykke til videre. Det gjør vi. Ja, Ragnhild, du har vært med oss på alle samlingene, ikke det? Jo. Ja, det bra om vi trenger noen som stiller opp for til start. Hva synes du om hester I dag? Nei, jeg synes det var veldig mange fine hester. Ja. Det var en del som kanskje skilte seg litt ut sånn typemessig også, men det var lite utsett på dem. Ja, så de har jobbet bra med dem I vinter? Ja, jeg synes det. Ja. Nå det jo... Mye hestefolk her da, det jo ikke så mange amatører sånn sett. Nei. Men det jo ordentlig at de vil være med å møtes her da. Ja, hesten jo amatør, var det. Den nybegynner, ikke det? Hesten nybegynner. Godt å sosialisere seg litt og lære jo mye på de samlingene her. Ja, bare komme hit og være her og stå her og kose seg ut inne her. Være med å gå litt I banen. Så de har fine hester som bare trener på da, skjønner jeg. Ja. Ønsker dem lykke til. Ja.